Ørn tatt plassen nede rundvant. Og her da, Bovim, kjempemulighet, og den setter bekken. 1-0 til Sparta. Oppå med spakhansken der, Samuel Vård. Ny utvisning, han slår kølla, eller brekker kølla på det slaget. I stedet for å gi da pøkken til Sparta Oilers som spiller 5-3, så fortsetter de å spille. Nå da, og det sitter jo greit det når de går inn. De utnytter den. Og dermed står det 1-1. Begge målene har kommet i overtall. Får etablert overtallspillet gjestene. Sveum. Til Source, inn i midten, og den har vi sett så mange ganger før. Og det den hjemvendte sønn, Tommy Kristiansen, som sender Oilers i ledelsen. Ja, det et velkjent overtalsspill det der. Van Gilder. Oi, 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 se på det håndinskuddet, Bjørn! Rost inn i midten. Eriksson, god i posisjonene. Så sterk i kroppen, svensken Rost. Det finner sine plasser nå, Sparta. Jager et viktig reduseringsmål. Rost skyter! Retur, den sitter! Og det vel Eriksson som inne foran Holm. Slår den inn. Hvis ikke får den aller siste, den går over målet. Og Tommy Kristiansen og Oilers, de vinner 3-2. Det blir en hektisk slutt i Sparta Amfi.